Hvordan har egentlig dyra det? Bra eller dårlig? I dag, frosken. Frosken, ja. Hva skal vi si om frosken? Han sitter mye på huk. Ja. Der sliter jeg veldig. Og dette er ikke tull engang. For 2 år siden så lærte jeg meg å sitte på huk. For 2 år siden? 2 år siden, jeg klarer ikke å sitte på huk veldig lenge nå, eller. Men for 2 år siden så klarte jeg for første gang å sitte på huk. Jeg måtte vende meg til det. Jeg datt, vet du, jeg har ikke muskler i knærne. Så jeg tippet bakover. Sier du det? Ja, nå klarer jeg å sitte på huk. Ja, men hvordan, for 2 år siden? Hva skjedde for 2 år siden som gjorde det? Nei, jeg bare bestemme meg for å lære meg det. Så med sakte tilvending og holdt meg litt stoler når jeg lette på bakover og sånn. Ja, når du var liten da, satt du aldri på huk når du var liten? Nei, det gjorde jeg ikke. Vi får se hvordan du gjør det nå da. Ja, det klarer du jo nå. Vi får se snart. Vel, nå spiser jeg skolelade for å vende meg til en god smaken. Ja, det er god den. Kommer du til å sitte på huk, ja? Jeg snakker jo bare enstavelsesord. Ja. Frosken sier jo kvekk på norsk. Ja. Og kvæk. Det samme som Anna, sier den på en del andre språk. Ja. Jo, jeg setter meg ned nå og gjør det. Prater litt gjenstavelses. Så er det jo da dette elementet med... Jeg kommer også til å blåse litt bobler, ja, med munnen. Sånn spyttbobler. Ja, klarer du det? Ja, det er jo... Ja. Det er bare å dra litt snørre ned i munnen, det er ikke noe problem. Nei. Og så er det da dette elementet med å fange mat som flyr, spiser flur. Ja. Litt tidlig sesong for fluer ennå, faktisk. Vanskelig å få tak i for min del, så jeg har tatt med litt skolerolade. Den tidligere nevnte. Ja vel. Så jeg tenkte hvis du kan kaste oss og det flyr gjennom luften, så skal jeg prøve å fange den med tungen. Nå kan du ha Kristoffer på huk. Ja da. Jeg kan ikke sette hælene ned fra dette. Sier du det? Ja, var det så jævlig rart det også? Ja, jeg klarer ikke det. Se her. Ja, det klarer ikke jeg. Eller jeg klarer ikke. Hvis jeg gjør sånn. Nå typer. Det går nesten. Det gikk nesten. Ja, men det. Samme av det. Nå, ok. Jeg er klart å være frosk. Ja. Ok. Ja, da går Kristoffer inn i... Frosketransen. Fanger maten med tunga, ja. Mm. Jeg kaster en med... Nå er den inne. Mat! Nei! Mat! Åh, det var ikke langt ut. Mat! Åh! Det var nesten. Nei, ja. Åh, han spiser noe fra låret. Jeg prøver å kaste pølse til den gjennom lufta. Men han klarer ikke det, men han kan prøve å kaste det forfra, kanskje. Vent da. Det er farlig å gå foran, da, for han plutselig kan hoppe, da, vet du. Da har jeg midt i fleisen. Åhåhåhåhåhåhå! Dette tok en, gitt! Ja, jeg tok en, og jeg kastet rett foran ansiktet på han. Da han Oi, nå hopper han! Og han virker ikke som han redd for folk, da. Æ! Excel.